Deres Majesteter, hjertelig velkommen alle sammen. Det en stor ære og glede for meg å ønske kongen, dronningen og alle dere andre velkommen til Kongsbergs 400-årsjubileum. Og vi kunne ikke fått en finere ramme rundt bursdagen enn her I Norges største og vakreste barokkkirke. Kirken Norges største I antall sitteplasser, 2400. Den Nordens største barokkorgel, vakre lysekroner fra Nøstetangen og ellers en vakker utsmykning. Kirken også et eget avlukke for de kongelige, men vi veldig glad for at vi kan ha dere her hvor vi ser dere. Utsmykningen vitner om at Kongsberg var en viktig og fremstående by, da kirken stod ferdig I 1761. Men Kongsberg også viktig I dag, ikke minst ser vi det I den urolige verden vi opplever. Det umulig å ikke bli preget av å sitte I dette kirkerommet. Enten det under en gudstjeneste som markerer et tap eller en glede. Eller under en julegudstjeneste hvor kun lysekronen tønt. For kirken bærer ikke bare I seg den åpenbare skjønnheten som vi kan se, men vi ser også sporene etter alle de som har brukt kirken før oss. I en annen tid, men med de samme sorgene eller gledene som har ført mennesker sammen I dette rommet. Kongsberg tradisjoner som en internasjonal by I industrisammenheng, og kirken også blitt til etter bidrag fra folk fra mange nasjoner. Det dette samarbeidet som har skapt industrien vår, reist denne kirken og som definerer oss som lokalsamfunn. Jeg gleder meg til fortsettelsen av denne dagen, til fortsatt feiring av jubileumet vårt. Og igjen, vi veldig glade for at kongen og dronningen valgte å feire dagen sammen med oss, Og takk til dere andre, alle andre som også kom hit I dag.
Thank you.
Tekken! Opp! Med gleder, sorger, slit og stolthet på 400 sekunder. Dere skal få Kongsbergs historie. Historien starter ikke med mektige konger eller flittige gruvarbeidere. Nei, den starter med to lokale gjetebarn, Helga Werp og Jakob Grosvold. Dere skal få høre mer om disse barna om litt. Kongsberg, bergstaden ved Lågen, er kjent for så mye. Idrettsbyen Kongsberg med luftige svev i Hannibalbakken, kulturbyen Kongsberg med jazzfestivalen og glågefestspilla, teknologibyen Kongsberg med innovasjon og teknologi i verdensklasse, og vi kommer ikke utenom sølvbyen Kongsberg. Sølvgruvene er fundamentet for bergstaden og alt det som skulle komme. Intet sølv, ingen by. En sommerdag i 1623 var gjetebarna Helga og Jakob ute og gikk i åsene vest for oss her oppe. Det fantes ingen by her, og distriktet, som het Sandsvær, huset om lag 800 sjeler. På bakken oppdaget Helga og Jakob noen merkelige biter med stein eller grus. De var mørke på farge, omtrent som upussa sølvtøy. Og det var sølv de fant. Det ble konstatert av fedrene til Helga og Jakob da de kom hjem med verdisakene, og litt senere av fogden i Skien. Helgas stefar, Arne Werp, bød nemlig sølvet fram for salg i Skien. Han ble arrestert, mistenkt for å ha stjert sølvet, og måtte røpe historien om gjetebarnas funn til myndighetene.
Bare to uker etter avhøret Arne Verp ble sølvverket grunnlagt. Datoen var 18. oktober 1623, og grunnleggeren var stattholderen i Norge, Jens Juel. En annen markant skikkelse som mottok de gledelige nyhetene om sølvfunnet, var kong Christian 4. Av Danmark-Norge. Kong Christian var en driftig kar, og ikke bare fordi han hadde om lag 2 dusin barn, han var også veldig interessert i Norges naturressurser. Allerede i april 1624 var han på plass i Sandsvær for å inspisere funngruva. Den kjent som kongens gruve i dag. Under besøket ble også bergstaden Kongsberg grunnlagt. Ifølge tradisjonen ved at kongen sto oppe i åsen vest for oss ved en plass kalt Korset og pekte ut byens plassering. Myten vil ha det til at kongen var noe bedugga og kanskje pekte ut feil plassering. Men ordren ble gjentatt i brevs form fra Akershus festning den 2. mai for 400 år siden. Den unge byen fikk ferjested over Lågen, administrasjonsboliger og arbeiderboliger. Ja, til og med en egen kongebolig fikk Christian 4. Bygd her borte. Praktbygget brant dessverre ned sammen med resten av byen i 1631, omtrent da den var ferdig innredet og klar for bruk. Kongsberg ble gjenreist etter brannen den gangen, som så mange ganger etterpå. Kriser og bybranner, pest og opprør, men også gjenreisning og vekst skulle bli et kjennetegn for bergstaden og dens mange norske og tyske innbyggere. For byen vokste, sølvverket like så. I 1770 var Kongsberg den nest største byen i Norge etter Bergen. Sølvverket var Norges største bedrift med mer enn 4000 ansatte. Byen fikk Norges største barokkkjerke, et myntverk som fortsatt preger landets mynt, og Bergseminaret, Norges nest eldste høyere utdanningsinstitusjon. Bare noen tiår etterpå, på starten av 1800-tallet, var forholdet snudd helt på huet. Sølvverket var nærmest nedlagt. Tusenvis av Kongsberg-folk var arbeidsledige. Det var hungersnød i landet, krig med Storbritannia, og i 1810 brant byens sentrum ned. Tiggere, kjent som Kongsberg fant, streifa rundt i gatene, og nesten halve byens befolkning fordufta på kort tid. Under slike omstendigheter er det lett å miste motet, lett å ville gi opp. Det ble da også foreslått av fremstående menn at man kanskje like godt skulle legge ned hele byen. Det sies at det er i motbakke det går oppover, og dette var heldigvis tilfelle også for Kongsberg denne gangen. Det var i disse krisetidene at Kongsberg våpenfabrikk ble grunnlagt. Først som et middel for å bøte på arbeidsledigheten, og siden også som et vern for den unge staten Norge. Selv om sølvverket ble startet opp igjen, og tidvis ga store inntekter til staten, så var det Kongsberg våpenfabrikk som skulle bli byens hjørnesteinsbedrift. Her ble det produsert kjente produkter som Krag Jørgensen-gevær og pingvinmissile, og våpenfabrikken ble stamfaren til det myldre av høyteknologiske bedrifter som holder til på Kongsberg i dag. Samarbeid mellom utdanningsinstitusjonene og teknologibedriftene på Kongsberg har bidratt til et unikt kunnskapsmiljø i stadig utvikling. Gjetebarna ante nok lite om hva som skulle bli følgende av det de oppdaget på bakken i 1623. Men det går en rød tråd fra Helga og Jakob, Sølvverket og Christian 4., Kongsberg våpenfabrikk og helt fram til dagens industri og innovasjon her på berget. Det jeg er aller mest stolt av, det er menneskene som bor her. Det er dere som gjør Kongsberg til et godt og trygt sted å være. Fortiden kommer aldri tilbake, men vi bærer den likevel med oss i form av identitet, kunnskap og stolte tradisjoner. Fortiden inspirerer oss også til å se framover mot nye idrettsbragder og oppfinnelser. Gratulerer så mye med 400-årsdagen.
witness one. It could be the end of a particularly terrifying nightmare. It isn't. It's the beginning. Deres majesteter, hjertelig velkommen til bursdag på Kongsberg. Og Kongsbergfolk, gratulerer med 400-årsdagen! Vi tjuvstartet bursdagsfeiringen under Glågefestspillen I januari. Men dagen I dag den virkelige bursdagen. Kongsberg ble grunnlagt for 400 år siden I dag. Og vi nettopp hørt en gjennomgang av Kongsbergs historie gjennom 400 år. Og det har vært litt av en reise. En lynrask etablering av et industriforetak og en by. Etablering og utvikling av en helt ny teknologi. Tilflytting av mennesker fra andre land med spisskompetanse på bergverk, ingeniørfag, arkitektur og kunst. Det var glansperioder med tilflytting og optimisme. Men også nedgangsperioder med sult, sykdom og fraflytting. Men selv om krisene kom, så var sølvverket tuftet på avansert teknologi og kunnskap. Bergseminaret fra 1757 var et av de første lærestedene for bergteknikk I Europa. Det var etablert en lærlingeordning I smeltehytta allerede I 1715. Og man vurderte også å legge Norges første universitet til Kongsberg. Så det var et fundament å bygge på da man etablerte Kongsberg våpenfabrikk den 20. mars 1814. Sølvverket gikk dårlig, men fremsynte folk valgte å satse på ny teknologi. Fordi Norge hadde behov for en våpenfabrikk I en urolig tid, og fordi Kongsberg gjennom sin historie var industrielt rustet til å ta en slik oppgave.
Kongsberg våpenfabrikk leverte blant annet produkter I verdensklasse som Krag Jørgensen-rifler til den amerikanske hæren, og de utviklet etter hvert også produkter av ikke-militær betydning, som gassturbiner, bildeleproduksjon, flydeler, undervannsteknologi og mye mer. Da Kongsberg våpenfabrikk ble avviklet I 1987, var det mange som mente at Kongsberg-industrien ville gå I oppløsning. Men industrien vi ser på Kongsberg I dag, arven etter Kongsberg våpenfabrikk. Akkurat som Kongsberg våpenfabrikk var arven etter sølvverket. Kongsbergs industrihistorie definert gjennom kriser og oppturer. Omstilling, innovasjon og innspill fra internasjonale miljøer. Ja, på et vis ligger det I vår bys DNA. Bursdagsfeiringen skal selvfølgelig feire Kongsbergs historie og industrihistorie, men vi må også rette blikket fremover. For Kongsbergs tradisjon har vært å rette blikket fremover, og ikke sitte fast I historien. Historien noe vi tar med oss og høster erfaringer fra, men det fremtiden vi kan påvirke og skape. Og det den som avgjørende for om Kongsberg vil være et godt sted å bo for våre barn og barnebarn. Og den må vi skape I fellesskap. Når vi skal løse de nye oppgavene som ligger foran oss, så kan vi ikke fortsette å gjøre alt slik det ble gjort før. Selv om det var en suksess for tidligere generasjoner. Vi skal heller ikke forkaste alt det gamle, for deri ligger kunnskap og erfaring vi trenger for å finne de nye løsningene. Vi skal stå på skuldrene til de som levde her før oss, for da rekker vi lenger. Og vi skal fortsette å bygge det solide fundamentet for samfunnet slik vi arvet, slik at fremtidens innbyggere I Kongsberg en dag kan stå på våre skuldre når de skal løse sine oppgaver. Og det vil være den største anerkjennelsen og gaven som vi kan gi til de som levde her før oss. Og det vil være den største gaven vi kan gi til de som kommer etter oss. Kjære Kongsberg-folk, gratulerer med dagen. Og vår kjære konge og dronning, tusen takk for at dere kom til oss på bursdagen vår. Jeg har også den store gleden av å få presentere gaven som vi har til kongen og dronningen. For I samarbeid med det norske myntverket, så det da en stor ære for meg å overrekke de to første nummererte utgavene av medaljen Kongsberg 400, henholdsvis nummer 1 og 2, til kongen og dronningen. Det norske myntverket ble etablert I Kongsberg I 1686, og faktisk Norges nest eldste nålevende produksjonsbedrift. Så I anledning årets jubileum har myntverket tatt I bruk en preget tradisjon som kun brukes ved spesielle anledninger for å lage denne jubileumsmedaljen. Dette en kunstmedalje som gjengir et portrett av kong Christian IV, Kongsbergs grunnlegger. Og medaljen laget I symbolske 400 eksemplarer, og på reverssiden gjengis fortellingen om jetebarna som først fant sølvskatten. Før vi avslutter kongebesøket her I Kongsberg, så skal vi nå synge Kongsbergsangen. Alle sammen.